Ja, Helga Østebrø, forebyggende politi Sandefjord. Jeg har 7 minutter, så jeg skal prøve å være rask. Jeg har med meg Kaja Kongshavn også, som også jobber forebyggende. Vi er veldig, veldig glad for at Eddi og Sandefjord kommune setter dette her som tematikk og tar det opp som debatt. For vi i politiet også opplever jo en rekke henvendelser på bakgrunn av det vi nå debatterer, nemlig hatefulle ytringer. I politiets verden av strafferettslig, for å starte med det, så er jo ikke det blir straffbart, for å kalle det det, i det du har hatefulle ytringer om hva gjelder religion, om det er rasistisk motivert, diskriminering i form av etnisitet, seksuell legning osv., eller hatefulle ytringer. Eller det kan også gå på det vi kaller på hensynsløs adferd, altså hvor noen spesifikt går og plager deg gjennom hets og krenkende adferd. Når det kommer, og disse tingene henger egentlig ganske høyt når det kommer til strafferett, så det er på en måte alt dette her som er under det i form av ja, en vanlig slang, en sånn sleivete kommentar og så videre, det favner ikke nødvendigvis strafferetten eller politiet. Og likevel så blir vi jo innblandet i dette, fordi folk vet ikke helt hva de skal gjøre eller hvor de skal gå. Og politiet er jo til stede blant mange ungdommer i den fysiske verden og prøver å komme i kontakt med og prate med. På nett er det svært vanskelig. Vi har jo en nettpatrulje som patrullerer flere nettsteder, men det er fryktelig vanskelig, som dere helt sikkert skjønner, å være overalt til enhver tid på nett. Så dette er jo veldig viktig tematikk, og jeg også deler din bekymring, Anne, vedrørende hva er samfunnsutviklingen her. Så, men jeg tenker jo litt sånn at dette her skjer jo gjerne fordi, altså, ungdommer har jo alltid vært litt sånn røff stemning bak gutta, tøffeste gutten i gata, jenter fryser ut hverandre, ikke sant? Det er sånne kjente fenomener fra da jeg også vokste opp. Nå har man jo fått denne herlige portalen, som jeg kaller det, av en mobiltelefon, som gjør at dette her blir jo forsterket i ganske stor grad til tider. Jeg vil jo si at det første er jo den fysiske barrieren, altså det å si noe stygt til et annet menneske face to face, det er jo for veldig mange stopper bare der, og skulle si noe stygt rett i øynene, og det gjør vi ikke på nett. Vi har at dette med at man alltid er tilgjengelig. Jeg for min del må jo ærlig innrømme at jeg ble mobba jeg også, da jeg gikk på barneskolen, ungdomsskolen. Men jeg fikk i hvert fall fri fra mobberne mine. Jeg kunne gå hjem fra skolen, og så fikk jeg fri. Men det gjør ikke dagens unge. Og det også gjør at jeg blir ganske bekymret for samfunnsutviklingen i dette her. Så jeg har sagt det mange ganger, jeg er veldig glad for at jeg ikke vokste opp med en sånn mobiltelefon hengende med meg hele tiden. Men vi får prøve så godt vi kan å guide ungdommene våre inn på en vettug måte å te seg til hverandre på nett også. Så er det jo den her mangelen på frontallapp, som jeg også tenker at spiller en stor rolle. Og der var jo Anne inne på det, at det er foreldre som må være på en måte liksom frontallappen til ungdommen når de vokser opp. Frontallappen er jo den som sier noe om konsekvenstenkning. Hva er det jeg gjør? Hva kan dette bringe? Og den er jo ikke utviklet hos mennesker før man er mellom 23 og 25 år. Så det blir jo de voksnes rolle, da, å være den frontallappen. Vi er jo litt sånn bekymret, da, fordi at mye av denne hatpraten ender opp i voldshendelser. Og det også er en ting vi i politiet har sett kanskje en liten økning på den siste tiden. Det starter med diverse meldinger på nett eller drittslenging til hverandre, og så kulminerer det i en voldshendelse eller nå skal du respektere meg igjen, så du må kysse skoene mine. Det er jo en svært krenkende handling som noen blir utsatt for, og de som da på en måte vinner disse her ordvekslingene og de går liksom seirende ut av det, og får jo da til dels også mer gehør for hatpraten og adferden.
Så det bekymrer oss veldig. Så vi har jo liksom, vi trenger litt flere sånn, jeg sånn fan av den der nabokjæring. Vi skal være litt mer nabokjæringer. Si fra, du nevnte det, Anna, at vi må være tydelige. Hva er innenfor og hva er utenfor? Men det er også mulig å være nabokjæring på nett. Trykk på rapporter, trykk på si fra, dette er en hatefull ytring. Og ikke være redd for å si fra til andres barn, hvis du hører eller ser det, eller si fra til foreldrene. Vi er nødt for å stå sammen om det og si fra til hverandre. Og der synes jeg kanskje vi kan bli litt bedre alle mann, til å tørre å stå i det og si fra til hverandre. Så, og det er mange som ikke tror at de vet om den rapporteringsknappen, men den må vi begynne å bruke hyppigere. Nå hadde jeg en helt sånn liste som jeg snakket meg bort fra her. Ja, hva gjør politiet? I det blir anmeldt til politiet, så sender vi ofte saken til noe som heter konfliktrådet. Så ender jo altså med at partene må mekle seg imellom allikevel på hva som er sagt og gjort. For voksne sin del så kan det hende at det ender med bøter. Men det hjelper jo ingenting, tenker vi i hvert fall for de unge. Så jobber vi også med å prøve å, vi har prøvd å jobbe med å stenge kontor som aktivt jobber med, eller som aktivt bruker plattformen ulovlig, men det er veldig, veldig krevende. Så vi klarer ikke å være til stede på nett som vi ønsker. Jeg tror jeg gir meg der, ja. Men veldig, veldig viktig tema, og kjempespennende å følge dere videre. Takk, Helga.